Brompraten presenteres av Oslo Bilauksjon med 25 års erfaring, penger.no, sjekk bilforsikring hos oss, og Skandiabanken, 2000 kroner rett på konto ved billån. Han er tidligere redaktør i Bladet Gatebil, men i dag så kjenner vi han kanskje best fra Radio Norge. Vi er på Manglerud og skal besøke Geir Skau. Min bilinteresse ble litt til mens jeg gikk, holdt jeg på å si. Vokste jo opp da gutter var gutter og skulle drive og skru og mekke. For eksempel liksom som 20-åring hadde en Mercedes Coupé. Det var jo en feit bil den gangen. Den hadde, var en narkoman eller en narkosmugler som hadde hatt, så den hadde politi hatt i sin forvaring og skrudd den fra hverandre for å se om den fant stoff, så den måtte jeg sette den sammen igjen. Så jeg har jo hatt en del morsomt opp igjennom, altså. Det høres jo ut som det er 3000 hester, men det er ikke det, altså. Bil er jo følelser, bil er kultur, og jeg er jo glad i bil, sånn som for eksempel Jaguaren min, med et fint føremiljø, mye krom, runde instrumenter. Du får jo ikke den følelsen å sette deg inn i en clean ny Skoda, og det skal lukte litt, sånn som inni der hvor det lukter utryddelsestrua, både arter og regnskog og alt som, det er noe eget med lukter i bil, altså. Og den får du ikke i ny bil, med mindre du har litt dårlig kosthold, så er det den der lukta av gammel bil, er noe eget med det, altså. Her er altså den britiske damen, kronjuvelen. Det er jo griselekkere linjer på han. Han er litt flatklemt og fin, og ganske mye krom. Altså, jeg kjenner jo kommunister som syns denne bilen er lekker. Jeg tror til og med dem hadde blitt med en fin sommerdag med en god tur i baksetet her. Sånn. Kanskje et lite glass champagne, eller russisk vodka, hva vet jeg. Bare mens vi har sittet her nå, så har vi brukt bensin på 370 kroner. Da er vi på plass i 72-modell Jaguar XJ6. Ja. Hvordan er det her å kjøre? Ja, dette her er jo overraskende komfortabelt å kjøre til å være så gammelt. Den er jo 45 år gammel og nesten, og det er jo det er helt utrolig. Jeg har jo kjørt nye biler i dag som ikke er i nærheten, altså. Den er utrolig behagelig å kjøre, men det er kanskje ikke den råeste motoren under panseret, eller? Nei, det er en 4,2 liter overdimensionert sekser, som jeg tror de i sin tid hadde tatt ut et par hundre ekstra. Hvor mange av dem som har gått hjem til Jesus, det vet jeg ikke, altså. Men det går fort nok, men det er liksom, jeg har aldri kjørt spesielt fort med denne her. Det var en klok mann som sa til meg det at kjøp deg Jaguar, det er kjempehyggelig, for du treffer så mye folk, sa han. Ok, sa jeg, hvordan det? Derfor den stopper jo alltid langs med veien, sa han, og da kommer jo alltid noen bortere og skal spørre og grave om bilen din. Og det kan jeg bekrefte at sånt forekommer. Det er vel, jeg har vel snart byttet alt mellom skjeltene her, så du treffer mye folk, ja, når du har Jaguar. Geir, hvordan er du egentlig som sjåfør bak rattet? Nei, jeg tror jeg er ganske rolig og sindig og behersket, men hvis jeg får noe å trå til med, så er det er som unga i godteributikk, altså. Jeg klarer jo ikke å dy meg. En gang loven jeg skulle ha sending oppe i Hallingdalen, så hadde jeg fått låne meg en Maserati Ghibli. Ferrari-motor, dobbelt turbo, firehjulstrekk, rattgir. Og kommer en sånn der litauisk trailer mot meg, som lå foran meg. Og så tenkte jeg, rekker jeg den? For jeg nappet ned et par hakk, og da rakk jeg jo både den og traileren foran, og da hadde jeg 190 ut av den der, og enda mer igjen, jeg kunne rekke en trailer til, altså. Så sa jeg det til loven, at hadde vi blitt stoppet nå, så hadde vi blitt puttet inn begge to. Her er hele fortiden min, blant annet denne her er vel kanskje noen som kjenner igjen.
Det her er jo mer kjent enn underbuksa til Per Borten. Se det da! Du må si litt mer om tida di fra gatebil, for mange forbinder deg fortsatt med det. Det begynte jo som speaker, og så fikk jeg jo se liksom utviklingen av biler, alt det sprøe folk fant på. Da to stykker fra Finnmark hadde lavd boblebad bak i lasteplanet på en pickup, hvor jeg ble hivet oppi der, eller jeg gikk vel ganske frivillig, for det var noen kjekke jenter oppi der. Og den bilen da, som de hadde kostet på, brukt lang tid på, den satte meg midt ned på plassen der. Og så ringte jeg dagen etter da, for å lure på hvor bleieren som kunne flytte bilen og sånn. Nei, vi sitter på Gardermoen, de skulle til Thailand! Så jeg ble stående igjen med den der pickupen med tonn med vann på planen. Jeg har vært med på mye morsomt, altså. Det må jeg si.